Er vi live, eller? Nei, eller vi er Hva er vannkraft, havsløgn? Fikk jeg kritikk av Martin, for jeg hadde ingenting å by på sist gang. Da har vi dratt opp litt. Ja, sjokkis, ja, det er ikke dumt. Har vi noe agua også, eller? Hei. Agua. Er det stillvasser, eller er det... Det er stillvann. Her har jeg aldri sett før. I boks. Vann i boks. Ja. Det er spennende. De slukte han, Sander og Martin, så jeg vet ikke om du får gi en dum på det. Ja. Det er vanlig vann, ja. Det er ikke Ja, sparkling. det er ikke noe. Ja, det var... Hokus pokus, sånn liksom. Jeg tror jeg ble artig lall, tror jeg. Så der er vi tilbake inne på spillerhotellet, og i dag tror jeg allerede at dette skal bli gøy. For vi har med oss to joviale vestlendinger, Leo og Erling. Velkommen skal det være. Takk for det. Ja, hva tenker dere om noen stover vi har rigget til her? Nei, det er noe imponerende. Det har blitt koselig her. Det er planter og alt mulig diverse, så her har jeg gjort en god jobb. Ja, så bra ut. Vi er privilegerte som er happy. Nå har vi vært samlet i veka her i Greensboro. Vi har spilt en kamp mot Marokko. Erling, hvordan er det å være i gang med dette som vi har sett frem til så lenge nå? Nei, det er selvfølgelig kjekt, og det er dette vi har på en måte jobbet for så lenge jeg kan huske. Vi var på landslag og sånn, så å være i det nå er fantastisk. Det er kjekt, og vi koser oss så langt, vil jeg si. Vi har det kjekt, sånn som alltid gjør på hver samling. Med det kjekt og sånn, så vi er klart. Det er bare, det trenger lang tid for å komme i gang og sånn, så nå venter vi bare på å starte VM. Leo, akkurat tilbake på hotellet nå etter trening foran 3500 på tribunen. Man merker at det er et eller annet stort på gang. Ja, det begynner å nærme seg nå. Det har vært, altså det er jo litt vanskelig å liksom få helt den VM-feberen, men nå er det liksom ganske nært, så jeg tror nok at når de andre kampene har startet nå, at du får det litt ekstra da. Men vi har som sagt koset oss veldig første uka her, så det her ser bra ut. Ja, hva har dere gjort på, hvis du ser vekk fra utenfor feltet, da? Hva er det dere driver med? Nei, det har jo vært en del golf da, så jeg er jo nybegynner der, og Erling er jo ganske bra, så ja, det har vært veldig kjekt å spille litt golf og gjøre litt andre ting også. Du har funnet litt rette du også, Erling? Ja, vi koser oss, og vi spiller golf, og vi er det kjekt i lag, så alle holder på med sitt. Noen spiller kort, det er ikke vi spiller golf, og så kødder vi litt og sånn, og så spiller vi litt Mario og litt Pokémon og sånn, så vi klarer å kose oss. Apropos store ting som skal skje. Det er ikke lenge til. Du kan bli far hvor tid som helst nå, Leo. Hvordan er det å gå her og ha deg bakover? Nei, altså, det er noe spesielt selvfølgelig, men så hjelper det litt på at jeg ikke går og tenker på det hele tiden når du har gode kompiser å henge med. Så det skjer jo når det skjer, og så har jeg klart å liksom ikke tenkt alt for masse på det liksom, før det skjer. Og når det skjer, så blir det selvfølgelig stort. Merker du noe på han, Erling? At det er noe stort som skal skje? Jeg merker han kan være litt halvstresset til tider, det må jeg si, men Leo det har gått bra. Ja, det er fint, men Leo er Leo, den er i skrua, det er sånn, så det går ikke. Du har jo vært i den tilværelsen en stund. Hva er de beste tipsene du kan gi han når han skal inn i en helt ny verden her nå? Altså, først og fremst, jeg ville jo sagt være til stede under fødselen. Det er aller første tipset. Så stryker på første. Ville jeg gitt, så det er jo det første tipset jeg ville gitt, men den blir en ny hverdag for han. Det blir beinhard hverdag, men en kjekk hverdag, så det kommer til å bli en interessant Leo å snakke med de neste 6 månedene, for å si det sånn. Ja, det blir det. Alle småbarnsforeldre sier jo at det er jo krevende å selvfølgelig få en liten en, men kan det gi energi på noen slags måte, Erling? Ja, det synes jeg. Jeg synes det har gitt meg mye, og du fokuserer litt på en annen måte når du kommer til fotballen og sånn, og du tenker litt annerledes og sånn, og det tror jeg bare er bra, siden du lærer jævla mye både på, altså, hjemme, og
du har et annet responsibility på mange forskjellige ting, så igjen, livet er et lære. Livet er en lære. Det har vi hørt før. Hva sa det? Nei, hvem faen som sa det? Det var en Mayo på Ja, livet er en lære. Det er der du plukker sitatene. Ja, så jeg Livet er bare ikke ventet på at du lære. skulle si det. Du sa ikke det nå. Men det er igjen da, det er en kjekke tid han skal inn i nå, så det er bare å nyte det. Du ser frem til det. Ja, jeg gleder meg. Nå har jeg, som sagt, de har jo vært gjennom det, og du får jo litt tips og hører litt fra dem, så ja, det blir selvfølgelig annerledes, men alt det gode jeg har hørt fra Erling, Sander og Martin, ja, det gleder meg virkelig til. Det er bare noe helt annet. Jeg så, altså når jeg vokste opp, så vokste jeg opp med Kristian Valen på YouTube. Og så jeg en plass at dette satt dere også og så på. Altså, det varmer jo mitt hjerte. Og vi har jo sett, Erling, at du før kan ta Hellstrøm-imitasjon og alt mulig. Men fortell litt om dette. Nei... Artig lall, tror jeg. Det var en kveld vi liker jo å liksom... Det er jo sånn, når du er på landslaget, så vil du jo helst ikke ligge på rommet alene. Da får du jo panikk med en gang. Hva er det som skjer her nå? Sånn. Så det var jo en kveld med Erling kom inn på rommet, og vi fikk Erling og Leo-tid. Før det kom inn flere. Og da var det jo liksom... Vi trenger ikke å si... Altså, vi kan ligge da i senga i en time uten å si et ord til hverandre, omtrent. Men da satt vi på YouTube Kristian Valen, og koste oss med det da, før resten av gjengen kom inn døra her. Så, nei, vi har litt kanskje da samme humor da, og synes det er artig med litt imitering og diverse. Så... Hva er favorittparodien da? Nei, det er jo... Han har jo mange bra og mange dårlige år. Han prøver seg på meg, han har ikke sjans. Han prøver å snakke jærsk, har ikke sjans. Ja, det er jeg faktisk enig i. Han er veldig dårlig på meg, men han er jo noe bra. Det er den spellemanns imiteringen. Det er den der, han synger jo, altså... Jeg tror den... DD-en er jo bra. Ja, men jeg tror Morten Harket... Ja, den er enorm. Den er helt enorm. Ja, den er fryktelig sterk. Og da skal Kristian Valen, han er sinnssykt flink å synge. Altså. Ja, det er imponerende, altså. Ja, Så da satt vi liksom, det er noe helt likt det. Ja. Men vi skal videre, for vi skal se på litt videoer, og da går vi inn i den spalten som vi kaller for Spillerhotellet VAR. Og da skal vi faktisk tilbake til golfen. For jeg vet jo at dere hadde jo fridag i går, og det var turneringer. Og så, når vi hadde Martin og Sander her, så var jo de veldig tydelige på at du ikke akkurat var den beste i golfen. Du var på bunnen, sa de. Ja. Så ødla det. Ja. Oi. Til deres forsvar, de sa at de burde ha en duell mellom deg og Martin for å avgjøre, for å avgjøre hvem som var den. Det er backing. Ja, Den kommer. Ja, den kommer, men... ja, jeg vil jo si at etter gårsdagen i hvert fall. Ja, da kommer vi tilbake til, men vi begynner med i går tidlig, da satt gutter her og drakk en kaffe, og da kommer dere ut og er klare for avreise, dere skal ha turnering, og ser dere er gira. Og jeg ser på deg også at du er klar, og så etter det jeg har hørt, så tenker jeg på at du kommer jo til å bli skuffet her nå, så det var kjekt å se deg liksom oppe når du først var der, og så viste du litt den, men du var så positiv, så du skulle vise oss feiringen du tok når det gikk bra på golfbanen. Så vi kan ta en kikk på hvordan den så ut. Vi er så underdogs. Vi har et sånn, hva skal jeg si, heiarop når det går bra. Spill. Det er så sjukt at dere vant. Det er så sjukt. Ja, du har Det blir helt dårlig. Hvor provoserende er det å få den der i fleisen hvis du akkurat har slått et dårlig slag selv? Nei, altså, vi spilte aldri mot dere da. Nei. Vi planlegger å ha en liten sånn sidekonkurranse, meg og Sandy mot Leo
Jøgge seg ikke erfart det selv, men klart det provoserer. Det skal vi jo ikke lykke. Nei, men var det altså soleklart underdogs, og Jørgen jo selvfølgelig Jøgge bra. Ja, Jøgge meget bra. Han spilte veldig bra i går. Så det var jo viktig for meg å ha han på laget, da. Så han kunne redde oss inn. Men så fant jeg en eller annen Steam, da, der jeg plutselig traff ganske solid på driverne, og vi utfylte hverandre veldig bra, da. Så når han bomma, på en måte, så hadde jeg slått et bra slag, så vi var aldri der at vi hadde to som dreit skikkelig seg ut, da. Så vi var steady, da, som gjorde at vi liksom klarte å ligge der, og første kamp mot Torsby og Alex, så var jo vi ganske soleklare, da. Og så hadde jo vi hørt mye fra at Aurs var meget god, da. De spilte jo mot Martin og Sander. Han var jo det. Ja. Så på skår, så. Ja. Men han datt litt i nivå, da, mot I og Jørgen der. Og da... Han datt kraftig, men han brukte 11 slag. 11 slag mer i finalen enn semifinalen. Sander og Erling jævla forbanna nå, da. Men vi skal selvfølgelig ha en kamp, og de favoritter da. Absolutt ikke. Jo, det de. Nei, det det ikke. Dere vant. Nei. Jo. Men dere vil fortsatt være favoritter. Spør du meg, da. Dere vant. Ja. Dere winners. Ja, det vi. Men de har jo spilt mye mer, altså, de mye mer jevn da, enn I og Jørgen, egentlig. Og så spørs det jo litt på hvordan Dag da, om I og Jørgen klarer å utfylle hverandre bra igjen. Men det jo akkurat samme som jeg og han, da. Ja, ok. Nei, det blir jævla spennende. Ja, jeg merker jeg gleder meg til å få men det var helt utrolig deilig, da, for å avslutte det. Ja, og da tenker jeg, for at når jeg satt på middagen I går, så kommer jo folk litt rennende inn fra golfen, og da kommer sjokknyheten I lokalet der, at Leo og Jørgen har stakket av med seieren. Og da det jo bare å rigge opp kamera og vente på at dere skal entre lokalet, og da har vi jo selvfølgelig film av når dere kommer inn der, så vi kan se hvordan det så ut. Ja, da ble det gard av hånda. Det var den røde t-skjorten og røde capsen som gjorde at det ikke... Vi har måttet holde hodet kaldt I dag. Ja, vi holdt på å rykke på en liten smell. Holdt på å gå på en smell, men Jøgge var bunnsolid I... Leo driva bra. Det hjelper jo for en som slicer ganske mye, som Strand Larsen og da... Utfylte hverandre bra. Veldig bra team I han. Han var viktig for meg, en god gutt å ha med seg. Ja, nei, jeg ser I hvert fall at følelsen ekte, altså det en ektefølt glede der. Det var... Som når Leicester vant Premier League, sa Sander. Ja, det var... Ja, litt samme. Litt det samme. Ja, men den fin. Vi skal videre til et nytt klipp, og den har jeg faktisk gledet meg til å vise dere, fordi dette ikke første gang vi tre på et mesterskap sammen. Det har skjedd før. I 2018 så var vi I Vasa I Finland, spilte vel G19-EM, om jeg ikke husker helt feil. Og vi skal tilbake dit nå, vi skal tilbake til bursdagen til Erling. Faktisk 18-årsdagen til Erling. Nei, for da det... Jeg lurer på om jeg husker det her, altså. Ja, for det sang, og når den ferdig, da reiser det seg en ung kar fra Åndalsnes for å si noen ord til sin gode kamerat. Så vi kan se på det klippet. Skal vi synge bursdagssangen for den? Ja, for deg. Dra I gang ordentlig nå. Gratulerer, alle ring og kring her, for å se på en markere. Ja, det jeg. Noen som har lyst til å si noen velvalgte ord til Erling? Ja, vi kan ta en liten en da. Jeg står. Ja, det hår og... Ved havet. 25 minutter med tog sør for Stavanger ligger Bryne. Her lukta det fælt, og her bles det fælt. Da du spilte på Viking. Og her finner man Erling Braut Haaland, sønn av Alf Inge Haaland. Stor, mektig og kontroversielt. Gutten som har blitt voksen. Ikke bare en god fotballspiller, men en enda bedre venn.
Til lykke med den store 18-årsdagen, Erling. Helt enorme. Altså, det var ikke chat på den tida her, så det her har jeg skrevet. Ja, det der var... Det var ekte fra. Det er moro. Det var enormt. Jeg har sett det med ned og skrevet på hotellrommet, og da har jeg så potensial i Erling det her, vet du. Ja. Det er moro. Det er moro. Det var det jeg tenkte. Jeg så at her har du virkelig gjort en innsats og prøvd å være litt poetisk og litt sånn. Jeg husker, altså når du sa at det var en video der, så var det et eller annet som plinget inn, at det var et eller annet jeg sa kanskje på den bursdagen, ja. Men jeg husker ikke hva jeg sa, så det var... Det er moro. Det var moro. Fin gjeng også, Ja, det var veldig fin gjeng. Bestefar der, som jeg kalte den nå. Fin gjeng. Enorm kar. Ja, nei, det var en veldig fin gjeng. Absolutt. Og det er jo kjekt å mimre tilbake. Jeg fant faktisk, i dag så fant jeg et bilde som er enda lenger tilbake i tid. Jeg tror vi har der. 2 år tidligere, i 2016. Jørgen og Erling. Husker du hvor det var? Ja, det var et... Nei, jeg husker ikke helt. Nei. Det var nok G15 eller G16, ja. G16, det var tror jeg med da. 2000-gjengen. Jeg husker ikke helt. Hvis min info er riktig, så var dette i Porsgrunn. Dere hadde spilt en kamp mot India. Ja, det kan godt være. Ja. Det kan godt være det. Så, De er ikke gamle guttene her, ne? nei, det er ikke gamle Det er gutterne. interesting det der. Ok. Høy begge to, i hvert fall. Ja, det Ja. er sant. Det ble gode fotballspillere av det. Absolutt. Absolutt. Vi har en film til, og den er med fordi, hvis vi tar den 2018-gjengen som vi akkurat så, da, så var det en til som er her i Greensboro som var med der, i hvert fall Jens Petter Hauge var med der. Han har bedt oss om å bruke denne spalten her på noe sportslig og noe fornuftig, for vi hadde en situasjon på treninger på mandag, blir vel da når dere trente, nei, du var der. Og da dukket det opp en situasjon der han henvendte seg til kamera nesten med en gang, og var på meg i dag også, om jeg hadde funnet det ut. Så nå tenker jeg at nå kan vi bruke VAR-spalten til noe fornuftig. Dere blir dommere, inne eller ikke inne, det er det vi vil vite. Så vi kan se på klippet. Nå er jeg inne. Eller? Vi får se. Ok. Få klippet på ny nå. Jeg så den fra en annen vinkel, Ja, og da mener jeg at den var inne, men det var litt verre å se her. Ja. ja, vi har dårlige bilder. Ja, men det var en annen video. Vi kjører film. Jeg mener han inne. Inne. Det er ikke sikkert hele ballen skal være Det er helt sant. ja. Men jeg tror han er inne. Ja, jeg tror det. Jeg backer Jens i det. Altså. En rask og god vareavgjørelse. Det er veldig bra. Da skal vi videre inn neste spalte. Den heter pause. Og i pausen så skal vi bli bedre kjent med troppen, og vi skal gjøre akkurat samme som vi gjorde med Martin og Sander for noen dager siden. Jeg stiller noen spørsmål, og dere skal finne svaret, eller gi meg navnet på den personen, så er det beste svaret på det spørsmålet jeg stiller. Okay. Og de begynte å sette opp et støtteapparat, og det var jo fascinerende. De hadde blant annet deg som matris der, Leo. Det har du sikkert sett. Jeg vil at dere egentlig skal gjøre det samme. Jeg vil ha en trener, en assistenttrener, en matris, en teamleder og en sikkerhetssjef. Altså troppen vår. I troppen. Jeg mener sikkerhetssjef, det er deg. Hvorfor det? Han ligner jo på Kato. Ja, men de har og så har jeg tatt på med den jobben når vi har vært Jeg ute og jobbet gått. litt som sikkerhetssjef. Å, ja, han har det, ja. Nei, Erling går aldri på utsida av meg. Aldri. Jeg mener jo egentlig vi kan kjøre en dobbel som sparer litt, NFF sparer litt penger. Sikkerhet og materiale. Ja, vi kjører dobbel. Du får en dobbeltrolle. Ja, vi tar det. Det er riktig. Og så er det da trener, da skal vi starte oppe der da. Ja, ok, vi må ha en trener Ja. av alle i troppen, så... Jeg mener at, utenom treneren, men jeg mener at Aurs må inn på et eller annet her. Ja. Altså, han kunne ha vært en fantastisk assistent, for eksempel. Ja, det er jeg enig i. Ja. Jeg mener jo også fort kunne være en materialforvalter. Ja. Liten, rolige. Ja. Litt sånn, Ja. litt køddet av seg, men litt sånn chill. Men Men trener, Aus assistent da. ja, assistent på Aurs. Ok, da har vi Han er sikkerhetssjef og materialforvalter du. Aus assistenttrener. Ja. Og Vi da må- trenger en teamleder og en manager. Helt korrekt.
Teamleder. Det jeg har lyst til å... Altså, det en som jævla glad I å prate, da, som kunne håndtert alt det greia der, og det jo Sander, men... Altså... Han kunne egentlig være assistenttrener også. Ja. Men jeg føler liksom at det så mye som går på inn- og utpust der, at han... Ja, men jeg føler Kissa også kunne vært Ja, jeg var litt inne på Kissa selv. Kissa Jeg tror vi tar Kissa der, han Kissa som team manager. Ja. Kissa liksom sånn, liker å være litt I det. Ja. Men det hadde ikke vært dumt med Sandy heller. Nei, jeg føler Sandy fortjener liksom kan man ha kommentator også, eller? Vi kan legge det inn, altså. Legge inn en liten kommentator. Hva du kaller han? The commentator. Trener, den Ja, det sjefen selv, liksom. Ja. Ja. Det var liksom lett å si Martin da, selvfølgelig. Ja, det det, men lang også. Hvem det da? Har Alex til seg? Du, Alex kunne vært manager. Ja. På Rosenborg. 4-3-3. Skal spille inn bak. Innlegg. Ja. Alex og Geir Hansen Geir Hansen assistent med oss. Alex coach. Tredje assistent Geir Hansen. Ja. Vi tar få litt... Ja, vi må ha litt... Kommer en fra outside. Ja, det lov. Ja, da blir det Rosenborg, det blir Alex Ørlots og manager. Jeg tror han har liksom... Han har virkelig lyst å ordne opp I det som skjer bort I Trøndelag der. Altså. Ja. Så jeg tror han faktisk har poweren til å... Vi skal ut og spille! Så det blir Alex. Ja, ok. Ja, det blir det selv. Ja, men det var et nydelig team da. Ja. Absolutt. Og neste, hvem I troppen det så det største rotehue. Oi. Jeg litt rolig Ja, over. altså, vi må litt over her, altså. Ja, ok. Men du må tenke om det noen som verre, da. Sandy mye. Ja, Sandy, ja. Sandy glemmer jo kortet sitt hver Ja, det skal... Altså, vi må si Sandy. Erfaringen min, Altså, han har aldri Oscar kontroll ganske på de vimsete. kortene sine. Oscar ganske vimsete også. Det noe Fulham-greier, men jeg føler Sandy Sandy Ja, så, så vimsete. I går da, for eksempel, så hadde jo Sandy da... Hvor skoene mine? Slippersene mine? Jeg bare, nei, de står på rommet mitt. Line up og klart til at du skal få overlevert dem. Men han glemmer, det hver dag. Så det et eller annet som glemt. Oi, hvor kortet mitt? Jeg skjønner ikke hvor det Så Sander. Ja. Vi enige? Enig. Ja. Ja, deilig. Vi skal ta den samme som vi tok med Martin og Sander her, for den ble det diskusjon rundt. Hvem I troppen har dere lyst til å se I et reality show, og hva reality show burde det ha vært? Det så dumt ut. De var inne på det samme. Herregud. Ja, det altså... men Fått ta Leo ut- Østegård inn I samtlige TV. Hva TV-shows det nå? Vi hadde noe vunnet 71 grader nord. Nei, men jeg tenker ikke sånn. Jeg vil ha deg med på Paradise Hotel. Nei. Jeg har ikke sett det nå på 10 år, men det der jeg vil ha deg inn. Axe on the beach. Ja, men altså, utenom meg da. Vi skal ta utenom meg. Nå sitter vi her da. Ok, men hva program det snakk om? Nei, altså, du har jo mange. Du har jo, altså, de lanserte Leo til Norges dummeste. I meg. Ja, det Sander Berge som har sagt. Og så Martin henger seg på. Nei, og han henger seg ut på. Nei, ikke, men... Der har vi hvordan det her får... Jørgen Strand Larsen. Nei, Nå jo han dame, da, men hadde han vært single Love Island. Jeg har en shout. Jeg har en meget bra shout her. Og det Ryerson. Oi. Det hadde blitt TV, det. Fy. Altså, den så klink. Ja, faktisk. Altså, Julian Reierson. Ryerson, ja. Han overgår deg på galskap. Kontrollert sinnssyk! Ja, Ryerson hadde gjort meget bra TV. Nei. Ja. Det blir han. Han? Ja. Har dere plass til å plassere han, eller skal vi bare si at han passer I de fleste? Nei, få han inn på noe... Jeg hadde likt å sette den på 71 grader nord også, for at han hadde... han hadde klikket så sinnssykt om det noe som sinket feltet, eller altså der man gikk med. Altså, han hadde vært enorm. Enig. Julian I 71 grader nord. Ja, og diverse andre. Ja.
Ja, men det er bra Masse så. Ok, siste. Om dere måtte dele rom med en person hele oppholdet her, nå må dere tenke gode egenskaper opp mot negative egenskaper. Kan jeg starte da med en gang her? Ja. Altså, Leo er det mye pros and cons med. Altså... Jeg hadde nå ryddet beggen hans hver morgen. Ja, nå skal du høre proset her. Alt hadde vært på stell. Alt vi har delt rom før. Ja. Litt på ulandet. Altså, i pakka når vi skulle hjem da, fra samling, så var jo den beggen totalt kaos. Og da sto jeg der og rullet klær, og han kom meg til Molde, og alt var linet opp i beggen. Så han var hjulpet. Jeg orker faen ikke det her. Faen, så lenge. Mye pros. Ja. Men så er det jo at det er litt cons også. Altså, du blir helt terror i skallen hvis det blir for mye mer. Altså, det er så mye syting. Altså. Jo, men de synes man blir... Jeg orker ikke. Nei, det blir litt sånn. Ja, Men altså, vi kan klare å ligge og ikke si et ord her. Ja. Så vi hadde nok vært en bra duo, ja. kjent hverandre nå i 9 år, typ. Så vi har hatt, selv om vi... Vi har hatt det mye kjekt. Ja, vi har hatt mye kjekt. Ja. Det er ufattelig mye kjekt, men vi har vært mye med hverandre som har vært på typ hver samling i lag. Sant? Da blir det mye, så vi kan ligge på rom i flere timer, ikke si et ord, altså bare ligge og chille. Og det er ganske nice. Ja, det er jo en sånn, hva skal jeg si, da er du trygg på... Og så kan jeg altså selvfølgelig kunne jeg ha blitt litt, når han liker å terge med litt, og så blir jeg litt fyrt, og så, men det synes de skal være på et rom her da. Ja. Fordi jeg har nå vært mange ganger, jeg er liksom, å fy, nå er jeg lei av å tulle litt, men så er det liksom, du savner det der. Guttabakke. Ja. Ok, vi nærmer oss slutten her. Jeg må bare si, jeg spør, nå sitter vi her, det er onsdag her. Det er en veka til første kampen, det nærmer seg veldig. Hvordan kjennes det på kroppen nå? Nei, det kjennes godt ut. Jeg gleder meg til å starte, og jeg kjenner det begynner å bry seg litt. Det begynner å bli klar og sånn, og gleder meg. Så det er bare å trykke til i første kamp, det er det vi må gjøre. Og så må vi håpe på det beste, rett og slett. Tror du mot Irak, Leo? Ja, så lenge vi er friske og raske og klar for alt som venter, så har vi gode muligheter der. Så alle vil nå ha en god start, så det blir mye energi som skal ut da. Vi har ventet lenge nok nå. Ok, vi skal inn i siste spalto. Den heter Spillerhotellet Open. Den er det Martin Ødegaard som leder per dags dato med 5 poeng. Vi skal ut på gangen. Lille hålet gir 2 poeng, og store hålet gir 1 poeng. Og det mener jeg er fair. Ja. Alltid deilig når du er enig i reglene. Ja. Dere får 1 minutt. Dere skal samle så mange poeng som mulig. Så du må hente ball. Du må hente ball. Det er lov til å... Du lager din egen strategi på å få mest mulig tempo. Det er kanskje fortere å hente den sånn. Ok. Og så skal du få lov til å ta den frem til 8-tallet der. Oi! Hvis han skal ha helt likt med de 2 andre som har spilt. Jeg må bare line opp her først. Ja, det er riktig. Er du klar? 1, 2, 3. Se den teknikken. Oi, det er 1 poeng med en gang. Ja, sånn. Yesterday was you and me. Oi, den er hard. Ja, du står fortsatt på 1 poeng. 15 sekunder er gått. Tida gikk litt fort. Oi. 1 poeng. Vi nærmer oss et halvminutt. Altså, kjempe. Det her blir tøft. Ja, du kan fortsatt sanke nok poeng til å vinne her. 40 sekunder er passert der. Altså, det... 50 sekunder. Siste. Det er 2 poeng, og det er 3 sekunder igjen. Du må slå... Siste. 2, 1. Oi! Da ble det 2 poeng. Altså, når du hopper fra lille til... Da skal du få lov til å skrive deg opp. Ja. Du skriver deg på 3. plass foreløpig. Ja. Jeg er link, så jeg vet det. 2 poeng. 2, ja.
Det er jo helt hilarious. Elendig. Ok, Jeg kan ta jeg er den. link 6, jeg står på denne siden, bare sånn FYI. Den er grei. Er du klar, Erling? Jeg er det. Starta jævla bra. 3, 2, 1, kjør! Det er miss. Ikke bli stressa nå. Og den er litt hard. Jeg går for, Det er jeg går fortsatt for, smultring. jeg går for det lille hullet. Du har god tid. Oi, oi, oi. Jeg går i midten der hver gang. Jeg må prøve å få 1 poeng, jeg. Og så sitter han den er 1 god. poeng i boks. 25 sekunder er gått. Gikk litt fort den tiden. Oi, oi, nå er det kjensler. Nå er det kjensler. Funnet speeden. 2 poeng. Den går i den. Oi, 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 3 poeng. Han har funnet taktikken nå. 40 sekunder passert. 15 sekunder igjen. Alt for harde. Nei, han sitter 4 poeng. Du hopper opp på en andre plass. Det er 6 sekunder igjen. Litt harde. Siste. Siste. Går for gull, Du jeg. går akkurat hvis du slår nå. Ai, ja, det ble 4 poeng. Du kan ble skrive deg over opp Sander, her. da. Og Da slår vi på short game. Det er jo forferdelig til å være en del av. Den rulla kjapt, den her, altså. Jeg slår Sandy, jeg er happy, jeg. Og du kan flytte deg opp på en andreplass. Se her, ja. Sandy ned på en tredjeplass. Forferdelig til å være en del av, ikke slå Edda. Se her. Nå sitter de midt i Det er garnet. forferdelig til å være en del av. Men Østi på siste, det er jo kjekt å Ja, jeg leste være en del av. Jeg leste så. 3 av 3 nå her. Ja, nei, vi skal Ødegaard har sjokkert fra start der, så den er Ja, det er forferdelig til å være en del av. Vi skal alle gjester signere denne her. Så en heldig seer skal få lov til å vinne på slutten av mesterskapet. Så hvis dere gidder å gjøre det, så hvem har lyst til å begynne? Ja, kom an. Ja. For den er sliten når jeg ligger her. Har ikke gjort det før. Sliten når jeg ligger her. Å, syke. Du er så græla proff. Ja, det var vakkert. Jeg blir stolt. Herlig. Takk. Og da Takk. Det gjenstår bare én ting, og det er denne her må vi ha opp på taktikktavla vår, der Sandy og Martin allerede henger. Ja. Jeg har det med en sånn sjøl, jeg. Sliten. Skal jeg ha på meg brillene, da? Ja, få de på. Tror du det? Jeg har sett filmen som heter Leon. Det er han her. Nei. Så, oi, oi, oi. De sitter der. Da er vi good to go. Bra, var det briller? Blinka herfra til... Ja, da takker jeg først dere for at dere kom. Det setter jeg utrolig pris på. Veldig hyggelig. Så takker jeg til alle som så på. Og så ønsker vi velkommen inn igjen på Spillerhotellet om ikke alt for lenge. Farvel. Greit? Konge. Tusen takk, gutter. Nydelig. Well done. Strålende. Når vi får bedre seertall enn Martin og Sander, så er vi fornøyd.